Da ønsker vi alle velkommen til Aker stadion, til treningskamp mellom hjemmelaget Molde fotballklubb og Ålesunds fotballklubb. Vi ser det en ganske stram femmer egentlig, de stiller med helt bakerst der og presser Ålesund høyt, og så kan det komme scoring, og den er like utenfor. Bryter Molde sin Haugen opp på venstre sida. Tar med seg Knutsson full fart inn i 16 meteren til Haugen, som får lagt inn til Leke James. Og så får ikke han stokka av beina. Så kommer det, ja, det var nærmeste redning på streken. Jeg er usikker på om Andreas Lie egentlig hadde kontroll der. Det har vært mye Molde nå de siste minutterne. Kommer nytt innlegg mot Leke James. Det er ikke vinka, og god redning av Ålesund sin keeper. Spilt i 8 minutter og 45 sekunder. 0-0 på Aker stadion. Kommer et nytt hjørnespark. Slår kort Erik Hestad, får han tilbake igjen og legger inn foran. Og så kommer skåringen. Det er Ellingsen som skårer. Han har på en måte låget litt i lufta. Det ble et veldig Molde-trøkk i en periode her. Ålesund inn til egen keeper. Og så ser det ut som det er vridning på Ålesund-spilleren. Den ser dessverre ikke bra ut. Nå kommer Molde med Haugen. Tar samspill med Knutsson. Haugen legger inn. Og så heades det. Han får ikke skikkelig trykk på den. Går til Harald Seid. Etzaz Hussain. Skudd. Keeper hold. Det er Andreas Lie. Kommer Molde. Leker James. Kan det bli to? Skuddet. Der kommer to. Det er Erling Knutsson som skårer for Molde i det 29. minuttet på Aker stadion. Stod jo nesten i kø, Molde-spilleren. Får Ålesund kontroll. Han tar med seg ballen opp på Molde side, høyre side. Kommer innlegget inn. Ja, det er en bra mulighet. Tar med seg Haugen. Og Knutsson. Det er veldig bra av Molde-angriperen. Så blir det et hjørnespark. Magnus Wolff Eikrem skal ta hjørnesparket. Slår den kort igjen. Samme variant. Og Etzaz Hussain til Magnus Wolff Eikrem. Og legg inn foran. Det er nesten merkelig at Molde får lov til å ta disse korte variantene, for det blir jo farlig hver eneste gang. Vinner ballen tilbake hele tiden, Molde. Men nå kan Ålesund kanskje komme. Der er Ellingsen og vinner den ballen. Tar fra Gretarsson ballen. Så kommer det til slutt avslutning inn. Mye, mye tekniske feil hos Ålesund i denne første gangen. Nå får muligheten nå da. Kommer skuddet, og så kommer skåringen. Ja, det er 2-1. Skal vi få en siste Molde-skåring før vi går til pause her. Går den til Magnus Wolff Eikrem på bakre som skyter i mål. Og da står det 3-1. Da kom faktisk den skåringen. Han gjør det så elegant, rolig, Molde-kaptein. Han er vel ikke... Jeg var et stykke bak i kua sannsynligvis da, på stopperplass også. Du har jo også Vegard Forren og Martin Ove Roseth som kan spille der. Haugen involvert. Og Leke James. Og den går like utenfor. Kommer hjørnesparket slått inn her. Det er Molde sin Gregersen som vinner hodeduellen. Og nå kommer Raske Knutsson. Oi, oi, oi. Det er et kort. Det er i hvert fall gult. Og jeg skjønner at Knutsson blir irritert. Nå blir det vel kanskje ikke mer i en treningskamp, men det er på kanten til Røtte. Han går bare rett inn og pløyer ned Knutsson. Så går det opp mot Leke James. Og da kan det bli 4. Og den er godkjent. Han har litt bedre plass enn Ålesund. Kan fylle på med folk. Han vrir over på motsatt. Fet. Skal du få de andre skåringene? Nei, det blir litt mange touch, så man må spille videre. Grønner. Og Castro. Ja, bra ball, og så kommer skåring nummer 2 for Ålesund. Som han sier selv, så er jo det en spiller som er avhengig av å spille kamper for å være i tip-top shape. Kittolano. Og bra til Mostrøm. Oi, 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 Mostrøm i krysset. Vi sa det jo når innbytteren kom inn her. 60-tallet, så nevnte vi spesifikt Mostrøm.
Kommer innlegget på bakre, rett i klypene på Molde sin keeper, og ingen tillegg. Det var ingen grunn til det her. 5-2 blir sluttresultatet, Martin, mellom hjemmelaget Molde og gjestene Ålesund.